Velkommen til denne videoen om livet til en av vikingtidens største krigere, Harald Hardrada. Fra hans tidlige dager som leiesoldat til hans siste kamp i England var Haralds liv fullt av eventyr, tapperhet og militær dyktighet. Bli med oss mens vi utforsker livet til denne fascinerende historiske figuren og lærer mer om hans innvirkning på vikinghistorien. Hans fødsel, Harald Hardrada, også kjent som Harald 3 av Norge, ble født i 1015 i landsbyen Ringerike, Norge. Han kommer fra en norsk kongefamilie, ynglingene. Hans far, Sigurd Syr, var en mindre konge fra Ringerikestraktene, og hans mor var Åsta Gudbrandsdatter, datter av en annen mindre konge, Gudbrand Kula. Harald hadde flere brødre, deriblant Olaf, som senere skulle bli konge av Norge. Fra tidlig alder viste Harald seg som en modig kriger og en dyktig militærstrateg. Hans ungdom, Harald Hardrada, tilbrakte sine første år i eksil, da faren hans var blitt kastet fra makten av fiendene. I denne perioden reiste Harald mye og lærte seg krigskunsten. Han kjempet sammen med sin bror, kong Magnus, i felttog i Russland og Sverige, og reiste til og med til Konstantinopel for å tjene som varangiansk vakt i hæren til det bysantinske riket. Etter Magnus død dro Harald tilbake til Norge for å kreve sin del av tronen. Tilbake til Norge, etter år i eksil kom Harald Hardrada endelig tilbake til Norge i 1046 sammen med broren Olaf. De samlet støtte fra kongefamilien, som hadde vært forvist fra landet i mange år. Sammen begynte de å samle en hær for å gjøre krav på Norges trone, som da ble holdt av kong Magnus den gode, deres nevø. I 1047 ledet Harald og Olaf et opprør mot Magnus, men de ble til slutt beseiret og måtte flykte igjen. De lyktes etter hvert i å samle en ny hær og gjenopptok sitt opprør mot Magnus i 1048. Denne gangen lyktes de i å beseire Magnus og ta kontroll over den norske tronen. Harald ble konge i 1049, etter at broren Olav gikk med på å avstå tronen til ham. Kampanjer i Danmark. Gjennom hele sin regjeringstid drev Harald felttog mot Danmark for å bli dets konge. Han angrep naboriket nesten hvert år mellom 1048 og 1064. Angrepene hans tok oftest form av korte og voldelige kystangrep. Dermed herjet han Jylland i 1048 og plyndret deretter handelsstedet Hedeby i 1049. Hedeby var da en av de mest befolkede og best forsvarte byene i Skandinavia, men den kom seg aldri etter Haralds raid, og stedet ble forlatt 15 år senere. Konflikten ville resultere i en ubetinget fredsavtale mellom de to kongene i 1064, eller 1065 ifølge Morkinskinna. Hver beholder sitt rike innenfor sine opprinnelige grenser, uten å måtte betale erstatning til den andre. Mislykket invasjon av England, Harald Hardrada var en av kandidatene til den engelske tronen etter Edvard Bekjennerens død i 1066. Sammen med Wilhelm av Normandie invaderte han England for å kreve tronen for seg selv. Hardradas felttog begynte i nord, hvor han fikk selskap av den engelske adelsmannen Tosti Godwinson. Sammen vant de en stor seier over den engelske hæren i slaget ved Fulford gate. Deres triumf var imidlertid kortvarig, da de ble beseiret bare noen dager senere av styrkene til Harold Godwinson, Edvards bror og mannen som hadde blitt kronet til konge. Hardrada ble drept i slaget, som fant sted ved Stamford Bridge 25. September 1066. Med hans død tok drømmen hans om å bli konge av England slutt. Takk for at du så denne videoen om livet til Harald Hardrada, en av de mest legendariske vikingkrigerne gjennom tidene. Fra de første årene som leiesoldat til tiden som konge av Norge og hans episke kampanjer i Danmark og England, er Hardradas historie en historie om mot, ambisjoner og besluttsomhet. Til tross for sine mange triumfer på slagmarken, møtte Hardrada til slutt sin ende i slaget ved Stamford Bridge, hvor han kjempet tappert, men til slutt ble beseiret. Arven hans lever imidlertid videre, og hans innflytelse kan fortsatt merkes i kulturen og historien til Norge og utover. Vi håper du likte å lære om denne fascinerende historiske figuren, og ikke glem å like, kommentere og abonnere på kanalen vår for flere videoer som denne.